Hei, hei, og velkommen til ny justprat med advokaten i NBBL. Jeg heter Leila. Og jeg heter Lars. Ja, og i dag skal vi snakke om noe veldig spennende, nemlig rørfornying og våtromsjuss i boligselskaper. Tema for dagen jo hvilke regler som gjelder ved utskifting av vann- og avløpsrør i boligselskaper, og hvilke konsekvenser slike rehabilitering kan få for deg selv, og når du skal gjøre endringer i ditt eget bad. Så i denne justpraten så skal vi snakke litt om de spørsmålene som regelmessig kommer opp her hos NBBL. Ja, borettslag og sameier, de må gjennomføre vedlikehold av alle de bygningsdelene som de har ansvar for. Og det inkluderer blant annet rør, både til vann og avløp, i tillegg til sluk. Rehabilitering av rør og sluk er vanligvis svært kostbart, i og med at også badene ofte må tas. Men manglende vedlikehold av vann- og avløpsrør, med den konsekvensen at det blir omfattende vannskader, det er enda dyrere. Reglene på dette området, de er så å si de samme, både for borettslag og eierseksjonssameier. Så selv om selve lovbestemmelsene som regulerer det er litt ulikt formulert, så slår begge lovene fast at både borettslag og sameier, de skal holde fellesarealer, felles installasjoner og felles rør forsvarlig ved like. Så før du i ditt eget baderomsprosjekt gjør inngrep som får betydning for fellesrør og installasjoner, så må du avklare med styret. Så på generell basis og helt innledningsvis i denne justpraten, så anbefales det alltid at man spør styreborettslaget eller sameie om det planlagt felles rehabilitering av rør og våtrom før man setter i gang med slike prosjekter på egen hånd. Hvorfor det? Bestemmer jeg ikke over mitt eget bad? Det er mitt bad. Eier jeg det ikke selv? Jo da, du eier badet ditt selv. Men noen ganger så er det slik at det er en forutsetning for at boligselskapet skal kunne gjennomføre hele totalrenoveringen med rørinstallasjoner av både vann og avløp, at faktisk også badene berøres og bygges ned. Så det er nødvendig for at det skal bli i samsvar med teknisk forskrift, og det er derfor vi også må inn og gå inn i, eller boligselskapet da, må bry seg med badet ditt også, Lars. Men unntaksvis er det slik at man kan spare badene, så det er veldig viktig at man snakker med styret som nevnt på forhånd. Og det jo også slik at det finnes noen nye løsninger de siste 15 årene med strømpeløsninger som gjør at det kan være et alternativ slik at badene ikke må rives ned. Strømpeløsninger, Laila? Dette høres spennende ut. Hva er det for noe? Ja, det høres jo så fint ut, men det er rørfornying ved strømpefôring. Altså strømperenovering, og det har vist seg de siste årene å være en god og sikker metode for rehabilitering av avløpsrør inni og under bygninger. Og i og med at avløpsrørene faktisk har en langt kortere levetid enn vannrørene, så er det mulig å tenke seg at man ikke behøver å ta både vann- og avløpsrørene samtidig. Så i stedet for å fjerne de gamle rørene som fungerer, så blir de bare liggende der, og vil fungere som en forskaling for strømbeforingen som blir installert. Fordelen er da også at man slipper å rive og pigge og grave, og badene kan bli stående. Ja, det var veldig interessant, Laila. Ok, nå skal vi snakke litt om hvilke muligheter borettslag og sameier har til å gjennomføre en rørrehabilitering. Som sagt da, så kan boligselskapet foreta nødvendig vedlikehold av fellesinstallasjoner slik som rør. Et spørsmål som da dukker opp er om boligselskapet kan gjøre noe mer enn det. Kan for eksempel boligselskapet beslutte at alle boligeierne skal få nye bad? Det store utgangspunktet, det er at borettslaget må få samtykke fra boligeier om det skal gjøres noe mer enn nødvendig vedlikehold. Men denne hovedregelen, det er en konsekvens av at det er eieren som råder over egen bolig. Eieren bestemmer utgangspunktet over sitt eget bad. Men i særskilte tilfeller så kan boligselskapet gjennomføre en felles rehabilitering av badene. Forutsetningen da er, ifølge forarbeidene, at det er nødvendig av tekniske grunner,
eller at tiltaket har så store fordeler at det kan forsvare inngrep I boligene. Tekniske grunner jo typisk at man ikke kan gjennomføre en strømperenovering, som du fortalte, Laila. Og I stedet må gjøre det på mer tradisjonelt vis, og da skifter man jo alle rørene og slukene. Og det krever at man også gjør større arbeider på badene. Det hensiktsmessig? Da vil det ofte være hensiktsmessig med en rehabilitering av badene. Men kan borettslaget eller sameie samtidig da utføre vanlig vedlikehold av badet som forsømt av andelseieren? Hvordan gjør man det da? Nei, borettslaget har ikke noen sånn alminnelig rett til å vedlikeholde badene til de ulike boligeierne. Badet det andelseiers eiendom, og andelseier bestemmer hva som skal gjøres der. Men altså unntaksvis så kan borettslaget ta initiativ til en rehabilitering av alle badene, for eksempel I tilknytning til et slikt rørprosjekt. Da. Men forutsetningen da at det må være nødvendig, eller det må føre med seg store fordeler ved at man gjør dette her I fellesskap. Men da, vi prater jo mye om sameier og borettslag og boligselskaper. Et spørsmål som da kanskje noen lurer på, det hvem det som egentlig bestemmer I disse borettslagene og sameiene når det gjelder slike prosjekter? Det styret I boligselskapet som fatter vedtak om vedlikehold og et forhold knyttet til felles installasjoner og felles arealer. Og nødvendig rørfornying, det jo vedlikehold man må gjøre av og til. Vi har en dom faktisk, Ulvendommen fra 2007 I Borgarting, som kanskje kan være illustrerende for denne sammenheng, fordi her skulle man renovere både vann og avløpsrør samtidig, og da var man nødt til også å se på badene. Og styrerådet der da utarbeidet flere alternativer, og spørsmålet blir jo da om hvem som hadde kompetanse til å gjøre denne beslutningen. I utgangspunktet det som jeg sier da, at styret faktisk har denne kompetansen, men mange velger da å ta opp disse prosjektene til orientering og så videre, og til avstemming også hos generalforsamlingen. Men I generalforsamlingen så fikk man bare simpelt flertall, og det var da en andelseier som mente at man trengte 2/3 flertall, altså et kvalifisert flertall, for dette handlet om ombygging og ikke vanlig vedlikehold. Det var altså det som var problemstillingen, I tillegg til at han også mente at hans mindretalsvern var ikke ivaretatt, for han ønsket ikke da denne store totalrenoveringen. Til dette så sier da lagmannsretten følgende, nye og moderne løsninger kan medføre en standardheving, men dette ikke alltid nok til at det blir tale om ombygging. Det nevnes at utskifting av stamrørnettet kan gjøre det nødvendig å bryte opp badegulvene I den enkelte leilighet uten at det endrer vurderingen av tiltaket vedlikehold. Så her var det altså styret I prinsippet som hadde kompetansen til å beslutte dette store prosjektet. Som nevnt, anførselen om at vedtaket da var I strid med prinsippet om mindretalsvern, det førte heller ikke frem. Så dette liksom baderomsdommen. Ok, da vet vi altså at det styrene som styrer dette her. Ja. Men et annet spørsmål da, en ting jo hva de på en måte har rett til å gjøre, men det en del av denne rehabiliteringen forutsetter jo at de faktisk får tilgang til de enkelte leilighetene, og har de rett til å komme inn I leiligheten for å få utført dette arbeidet? Ja, absolutt. Boligeier har plikt til å gi adgang til boligen når det nødvendig for å føre frem felles rørledning og andre nødvendige vedlikehold som styret forvalter. Da. Dette følger av borettslagslovens 517 tredje ledd og eierseksjonslovens paragraf 33 annet ledd. Betyr dette at styret når som helst kan få tilgang til leiligheter når de finner det nødvendig? Ja, nei, det kommer litt an på hva de skal gjøre der da. Boligselskapet har ikke anledning til å kreve adgang til boligen for å kontrollere boligen mer generelt. Det jo bare, de har ikke en alminnelig adgang til å sjekke boligen din.
Men de kan altså I visse spesielle tilfeller, når de har ting som skal utføres, som for eksempel å utbedre våtrumsluk, felles installasjoner, eller at de kanskje må sjekke noe knyttet til borettslaget eller sameiets internkontroll, så kan de da kreve adgang. Men det altså en veldig sjelden egentlig, og dette må jo planlegges godt. Og hvis man da ikke gir slik adgang, så vil jo det være mislighold fra beboerens side. Og da kan jo styret bruke misligholdssanksjoner, som for eksempel at man må dekke mer omkostninger som man eventuelt kunne få, hvis man nødt til å gå til domstolen og få en midlertidig forføyning for å få tilgang til boligen. Det veldig kjedelig, så veldig ofte så dialog løsningen på dette. Det høres veldig tungvint ut, Laila. Nå kan det jo være at styret kanskje sitter på en nøkkel, eller hvis de ikke har en nøkkel, så kanskje de ønsker å bryte seg inn på annen måte. Ikke det mye enklere å greie her, og mer kostnadseffektivt? Nei, absolutt ikke. Veldig ofte så har jo de som forvalter boligene nøkler, men de har ikke lov til å bruke de. Dersom styret eller andre som de har engasjert da, for å gjøre jobben, bruker nøkler og tar seg inn I en bolig, så dette å anses som ulovlig selvtekt. I slike tilfeller så må du som nevnt få en midlertidig forføyning og få lovlig adgang. Men vi har jo det vi kaller nødrett, og det betyr jo at dersom det for eksempel stor lekkasje eller fare for annen stor skade, brann, så kan man jo påberope dette og likevel ta seg inn I boligen. Denne rehabiliteringen, det fritt frem for hvordan den skal skje, eller det noen begrensninger her? Det heter seg I loven at man skal ikke påføre beboerne unødvendig ulempe, og vanlig ulempe vil jo da nødvendigvis det bli uansett. Det sier seg selv. Skal man ta et stort rørprosjekt og I tillegg badene, så vil det bli ulempe. Men det styret må sørge for, og som de plikter å sørge for, at det ikke blir unødvendig ulempe. Som for eksempel så må man sørge for at arbeidet da kan gjennomføres på en rasjonell og effektiv måte. Man må også legge til rette for at beboerne, hvis de da skal være uten bad en periode, har gode dusjløsninger I kjeller eller lignende alternativ installasjoner utenfor bygget. Kan man kreve noen kompensasjon for denne ulempen? Jeg tenker blant annet på at mange vil sikkert føle et behov for å kunne bruke en dusj og bad og den slags. Hvis man ikke har tilgang til det I kjelleren, så ønsker man kanskje å ta inn på hotell, og da får man jo noen kostnader. Kan man sende den regningen til borettslaget? Nei, det kan du ikke. Riktig nok så var det slik I den gamle borettslagsloven at man hadde en viss adgang til å kreve redusert husleie ved ulempe, men dette altså ikke videreført, og slik hjemmel finnes heller ikke I eierseksjonsloven. Men det jo klart det at hvis det slik at styret eller boligselskapet da har opptrådt på en slik måte at man får uforholdsmessig lange perioder eller har gjort noe feil, store grove feil, slik at man bare rett og slett nødt til å flytte ut av boligen, så kan det bli snakk om et erstatningsansvar. Men det vil jo være I veldig sære tilfeller. Ja, nå har vi pratet om ulempe, men et sånt vedlikeholdsprosjekt, det kan jo få andre konsekvenser også. Det kan føre til en del skader på de enkelte leilighetene, og det jo ikke uvanlig at det må gjøres inngrep I boligeiers bad, som gjør at det ikke fungerer lenger. Nettopp. Jeg skal bare skyte inn at det kan også være andre skader, fordi at selv om man da inne I folks boliger, så kan man ødelegge gulvene og gjøre. Det mye rart som kan skje I store prosjekter. Ja, absolutt. Det mange skader slike prosjekter kan medføre. Og hvis vi tenker på bad da, at man må pigge opp gulvet og gjøre mye arbeid der, så jo det litt kjedelig. Hvis man kort tid før rørrehabiliteringen selv har pusset opp badet, da kan jo det føles som en bortkastet investering. Absolutt. Og da blir jo spørsmålet videre, sånn juridisk sett, I hvilken
stand skal boligen da settes tilbake til, og hvordan gjør man dette? Hva kan eieren egentlig kreve av boligselskapet da, Lars? Da den store hovedregelen og utgangspunktet at boligselskapet må sørge for å få utbedret disse skadene, og sette badet tilbake til den stand det var før rehabilitering. Men en utfordring her da, det jo at noen har eldre, gamle, nedslitte bad som ikke oppfyller moderne krav og teknisk forskrift. Mens andre kan jo ha veldig, veldig flotte, fancy bad med veldig høy standard. Og i slike tilfeller så kan man tenke lite unntak fra det utgangspunktet da, om at det skal settes tilbake til opprinnelig stand. Når det gjelder gamle bad som ikke oppfyller dagens tekniske krav, så kan nok ikke huseier motsette seg at det nye badet får en alminnelig god standard som oppfyller forskriftskrav. Eksempel på det kan jo være at hvis badet i utgangspunktet ikke har fall mot sluk og det dusjes på det badet, ja, da må boligeier godta at det etableres fall mot sluk på det nye badet som boligselskapet tar initiativ til å bygge. En annen ting at huseier heller ikke kan motsette seg en viss standardøkning dersom det medfører fordeler for resten av boligslaget. Et eksempel på det kan være at boligslaget vedtar å kjøpe inn og montere varmekabler også på bad som ikke har hatt dette tidligere. Men forutsetningen at det må være kostnadsbesparende da, med denne felles monteringen og innkjøp av varmekabler for hele boligselskapet. Når det gjelder bad med særlig høy standard, så også utgangspunktet der at det skal tilbakeføres til den særlig høye standarden. Men her kan nok tenkes unntak ved eksepsjonelt høy standard, men det nok ikke spesielt praktisk, men det kan nok tenkes unntak her også. Ja, det jo veldig kjedelig om du nettopp har rehabilitert badet ditt for flere hundre tusen kroner, og så kommer boligselskapet og sier at alt skal rives ned. Men kan man kan man kreve erstatning for doble kostnader? For det jo klart du har hatt en del kostnader i... En ting materialer, men det jo mye arbeid og så videre. Hva tenker du rundt det, Lars? Nei, i utgangspunktet så kan man ikke kreve erstatning da, for de kostnadene som på en måte var bortkastet. Men her, på samme måte som ellers, så kan man absolutt tenke unntak. Det kan jo være at boligeier egentlig har gjort alt riktig. Boligeier har forhørt seg med styret, sjekket om det noe rørfornying og oppussing av badprosjekt på gang, får han nei og pusser opp badet på bakgrunn av det. Og så snur styret kort tid etter og sier at nei, du, nå har vi ombestemt oss, vi skal pusse opp allikevel. Og hvis boligeier har på en måte blitt forespeilet at her det ikke forventet noe rehabilitering på mange, mange år, så kan muligens selskapet bli erstatningsansvarlig for de kostnadene boligeier hadde til å pusse opp badet. Konklusjonen på dette jo at styret faktisk må ha veldig gode rutiner og vedlikeholdsplaner som de gjør kjent for beboerne, så man ikke kommer i en sånn kjedelig situasjon. Ja, det veldig viktig. Hold alle beboerne orientert om hva som skjer på fremtidige prosjekter. Da har vi gått gjennom de viktigste reglene ved felles rehabilitering av rør og baderom. Hva tenker du det viktigste vi har pratet om i dag, Laila, og som alle må huske på? Ja, det viktige jo å være klar over at ved en stor renovering så må alle få mye og god informasjon. Og så det slik at før man starter med dette så bør man kanskje sjekke godt og grundig siden vi har fått nye løsninger som gjør at vi kan bare rehabilitere kun for eksempel avløpsrørene alene. Da kan man spare nesten 80% av kostnaden i utgangspunktet. Etter hva jeg snakket med en større entreprenør. Så det veldig viktig at man ser på hva nødvendig, og det har også betydning for jussen.
For dersom det finnes løsninger som tilsier at bak ikke må rives for eksempel da, og gjennomføres og gjennomføre en full rørfornying med bad, så vil heller ikke styret ha kompetanse til å beslutte hva beboerne skal gjøre med sitt bad. Og det var litt som du sa da, Lars, at hva kan jeg gjøre? Jeg vil ikke at noen skal røre badet mitt. Da slipper man jo det. Nettopp, og, det, og dette har vel kanskje noen liksom miljøaspekter også, har det ikke det? Dette, det denne mer sånn delvis rehabiliteringen? Absolutt, alle vet jo det at det å rive ned og pigge ned si kanskje et kjempestort boligselskap på 500 leiligheter, så kan man jo tenke seg hva det har av miljøkonsekvenser, og det jo også kostbart. Så mange av de badene helt brukbare, og så skal man da ødelegge de. Og sett I lys av det vi nå jobber mye med I byggebransjen, sirkulær økonomi, så dette fy-fy, rett og slett. Så her det spennende at man har kommet med nye løsninger, absolutt. Ja, det er veldig interessant. Ja. Da har vi gått gjennom det viktigste. Men vi har en justprat til vi før nyttår, har vi ikke det eller? Jo, vi har en felles justprat alle sammen, en julespesial, julespesial og julespesial. Tema brandvern og bytte av julegaver. Men hører det sammen da, Lars? Ja, det høres kanskje litt rart ut med julegaver. Hva har det med fast eiendom å gjøre? Det har jo egentlig ingenting med fast eiendom å gjøre. Men jeg har jo jobbet flere år I forbrukerrådet og forbrukerforbundet. Nemlig. Derfor tenkte jeg vi kunne dra litt nytte av det, og så kan jeg fortelle litt om hvilke rettigheter du har rundt det å bytte julegaver. Alle synes det nyttig. Ja, det helt strålende, Lars. Da sier vi takk for I dag, og så ses vi før jul. Takk. Ha det.